Velkommen til Nethos Bank TV. Vi skal sammen med analysesjef Roger Berntsen gjennomgå porteføljerapporten til Nethos Extra for august samt diskutere månedens viktigste nyheter. Nyhetsbildet har vært preget av uroen i Kina og en fallende oljepris. OBX-indeksen falt rundt 7% i løpet av måneden, og vi opplevde svært store svingninger fra dag til dag. Hvordan har utviklingen vært i Nethos Extra i august måned? Ja, det er klart at med den store volatiliteten som var i markedet, eller den negative volatiliteten, så ble jo vi jo selvfølgelig preget negativt av det. Ja. Så Nethos Extra falt, hvis vi ser av oversikten her, med 8,1% i august. Og det var litt svakere enn det som er vår referanseindeks. Vi vil bare legge til her at vi har endret referanseindeksen fra OBX-indeksen til det indeksfondet til DNB, som heter OBX-EDNB. Okay. Og det er fordi at vi har justert mandata noe i porteføljen, og at vi har valgt å lage et tettere indeks for å bli mer sånn, et enklere portefølje å forstå for investor. Det skal vi komme tilbake til litt senere i sendingen. Mm. Men hvis vi bare ser på porteføljen, 8,1% ned i august. Det var litt svakere enn referanseindeks. Og vi henger fremdeles ca. 9% etter vår referanseindeks i 2015. Så det har vært et veldig vanskelig år for oss. Og hovedgrunnen til det er jo at når vi roterte over i oljeservice på tidlig sommer, så har det i ettertid vist seg å ha vært litt for tidlig. Så mye av det vi tjente på å være ute av oljeservice i fjor, har vi da tapt til nå i år. Ja. Men ja, det er i alle fall fasiten så langt. Men august måneden, når det var så stor volatilitet, så de at de fleste porteføljer gikk helt likt. Altså, når det er panikk rundt i verden, så korrelerer alt nærmest en. Uansett hvilken portefølje du har. Ellers så kan vi se at de selskapene i porteføljen som utpekte seg på den positive siden, så var det jo Norwegian som faktisk gjorde steg i måneden. Mens DNB, som vi har tatt inn nå på grunn av vi har lagt opp tettere nærmere indeks, var den som falt mest i perioden. Det er klart at vi har gjort de mandatendringene midt i måneden, så DNB har vi jo tatt inn da på litt andre kurser. Men uansett, i alle fall DNB var den som gjorde det dårligst da av disse OBX-aksjene i august måned. Ellers er det jo at porteføljen, som vi har sagt, vi er ferdig med å endre, eller vi er satt i gang en prosess hvor vi endrer mandatet noe i 1960, og da har vi måttet legge virke tett inn det, så da har vi fått flere OBX-aksjer i porteføljen. Så derfor er porteføljen endret i august måned. Okay. Og den kommer jo til å endres i takt med at vi legger oss nærmere eller tettere inn på de mandatene vi ønsker å få gjennom året da. Ellers så kan vi, det skal vi komme mer tilbake til, ellers så kan vi også si det at i tre år nå så har jeg jobbet med å lansere flere porteføljer i den Nethos Extra-serien, og det skal vi jo komme tilbake til litt senere i sendingen. Ellers her kan vi bare ta mandatjusteringer, litt sånn kort oppsummert. Altså vi ønsker å forbedre og effektivisere forvaltningen, bli mer tydeligere overfor de investorene vi har, og mulig til å tiltrekke flere investorer. Og da har vi ønske om å sette tettere eller mer klare begrensninger på det som kalles for aktiv andel i porteføljen. Så vi ønsker i utgangspunktet å legge på et nivå hvor vi har en aktiv andel inntil 20%. Det betyr at 80% av porteføljen må til enhver tid være lik vekting som OBX-indeksen. Og hva har det ligget på før? Før så har vi ligget på vesentlig, altså det er dobbelt og vel så det. Okay. Men uansett så er det jo sånn at gjennom en sånn mandatbegrensning eller justering, så blir det lettere for investorer også å kunne velge Nethos Extra, kontra for eksempel det som har vært mest i vinden de siste årene, og det er disse indeksfondene, altså hvor du betaler 0,3% i honoraret. Selve forvaltningsstilen er lik, det vil si at vi har overvekt i de selskapene som vi har mest tro på, i forhold til OBX-indeksen, men overvekten vil ikke bli så tydelig eller som har vært tidligere. Så det er jo som vært, og den prosessen, den er ventet, det tar litt tid jeg venter å bli ferdig med i løpet av utgangen av år da. Men brorparten av justeringen har vi allerede gjort i august, så det blir noen få justeringer nå fram mot nyttår.
Ja, og det som sagt, altså, vi ønsker å ha en maks aktiv andel på 20%. Og samtidig så ønsker vi heller ikke å være så tydelig overvekt og undervekt på sektoren vår heller, sånn at investoren kan forvente en lavere tracking error, som det kalles. Nok en gang, altså, vi prøver å legge oss tettere inn på det som investoren har etterspurt de siste årene, og det er disse indeksfondene. Da skal vi konkurrere både på pris på indeksfondene, og forhåpentligvis kunne klare oss å gjøre det litt bedre enn indeks. Men ikke mye da, eventuelt, i de kommende årene. Nettopp. Ja. Så det har vært motivasjonen for den justeringen som vi nå har satt i gang. Ellers er det helt klart at vi vil jo endre, i den prosessen så endrer vi jo referanseindeksen for OBX. Altså OBX er en dårlig referanseindeks fordi den er ikke, det er en indeks som flytter seg uten at det er kostnad forbundet med det. Det er ikke mulig for investoren. Det er både kurtasje, kjøp og salg av aksje, og det vil jo være forvaltningsonorar på å få et indeksfond. Og DNB sitt indeksfond, det tar de 0,3% for i året. Det er akkurat det samme som vi tar for våre største kunder i Nettfra 6 da. Nettopp. Men vi har også tillegg fri kurtasje, altså det, det er ikke noen underliggende transaksjonskostnad der. Så vi skal jo i prinsippet, Nettfonds ekstra skal jo da være tett opp mot indeks, samtidig som at det skal være billigere enn en indeks da. Det var kort om mandatjusteringene, så da vet vi hva vi har forhold til de neste måneder. Hvis vi går på det som er mest spennende, det er jo når at vi ønsker å lansere, eller vi har kommet i mål med å kunne lansere en del ekstra portefølje i den Nettfonds ekstra serien, som vi kaller det. Og da er det allerede i november, så kommer Nettfonds ekstra Norden. Den vil være et portefølje som har nok så lik vekting av norske, svenske og danske aksjer. Det kan være litt forskjellig, men det er i alle fall at vi klarer å få en portefølje som har et investeringsunivers som er mer diversifisert, altså det vil si at i Norge så har vi, i Norge har vi fisk, olje, typisk, og i Sverige har vi mye industri, og mens i Danmark har vi mye biotek og farmasi, sånn at det blir en veldig fin portefølje for investorer som ønsker diversifisert portefølje. Så det er det som kommer først. Ellers så, i tråd med mandatendringene på Nettfonds Extra, og at vi skal lansere det vi kaller for Nettfonds Extra Danmark og Nettfonds Extra Sverige, så vil vi endre navnet på Nettfonds Extra til Nettfonds Extra Norge. Bare for å vise tydelig hvilken mandat hver portefølje har da. Og så er det jo, når vi kommer litt lenger ut i 2016, så ønsker vi også å lansere Nettfonds Extra USA. Det vil også være de, da er det utgangspunktet de derne Dow 30-selskapene vi ønsker å investere i. Det får også samme type mandat som Nettfonds Extra, eller Nettfonds Extra vi har. Og så ønsker vi også så, å avslutte det med å ha Nettfonds Extra global. Det betyr at du vil få en portefølje med både norske, svenske, danske og amerikanske selskaper. Og i USA så har du mye kvalitetsselskap og mye teknologi i tillegg. Så da får du egentlig dekket de viktigste sektorene du har for, som investor på global plan. Og da vil Nettfonds Extra serien, porteføljene, altså være mer komplett da. Men dette er noe som jeg har jobbet med de siste tre årene, og nå er vi kommet så langt at første portefølje kan lanseres, og det er Nettfonds Extra Norden, og det skjer i november måned. Så det er mye nyheter på en gang, rett og slett. Ellers kan vi jo se på bare utviklingen av porteføljen de siste 24 måneder, altså to årene. Så ser vi det at Nettfonds Extra, vi har ikke klart å slå indeks de siste to årene. Vi er mer eller mindre likt som indeks, referanseindeksen de siste to årene. Vi leder med en 10-12% tidligere i år, men det har vi mistet nå til på grunn av sektorrotasjon inn i oil service. Nå tror vi at vi skal over tid klare å slå indeksen likevel, så at de selskapene som vi har investert i Seadrill og overinvestert i Statoil, vi tror at de aksjene kommer tilbake. Det samme med Norwegian, tror vi også kommer til å fortsette noe til, og der er vi jo overvekt i forhold til indeks. Og så kan vi bare summere opp de 10 største posisjonene våre i porteføljen nå. Det er jo Statoil, til nå DNB, Orkla, Gjensidige. Altså, en ser det at det er
mer tettere på index allerede, selv om det kommer til å bli enda mer tettere på index fram mot slutten av året. Mm. Så det har jo vært forvaltningen i august, samt litt oppdatering om mandatjustering og de kommende nye porteføljene som kommer. Mm. Ja. Så Telenor er jo nå blitt en av de nest største andelen. Det har det, og det er hovedgrunnen til det at Telenor er så tungt vekta i OBX-indeksen. Ja. Så det betyr at i denne porteføljen som investoren ser at vi vil få en vesentlig lavere tracking her, altså om vi kan få en tracking her kanskje på daglig basis på 0,1-0,2 prosentpoeng. Ja. Så, og da er det jo klart at da vil vi ha en liten overvekt eller undervekt i de selskapene som liten overvekt i de selskapene vi mest tror på, og samt litt overvekt i de sektorene vi mest tror på, og motsatt, litt undervekt i de vi mindre tror. Så, men det viktige for altså forvaltningsstrategien eller filosofien, den er akkurat den samme. Det er bare at vi snevrer inn mandatet, og så kan vi komplementere med lignende mandat i Norden, og på global plan. Ja. Fordi vi ser at oljeprisen har vært under sterk press, og OPEC har ikke vært villig til å kutte noe i produksjonen. Hvordan ser du fremtiden her? Er det fortsatt volatile priser? Hvor ser du en bedring? Det kan se. Det sett noe, når vi gikk inn vektet oss opp i oljeservice tidligere år, ja, så lå jo oljeprisen på mellom rundt $65 fatet. Ting hadde stabilisert seg noe. Det er litt stigende trend også. Så. Helt riktig. Ja. Så det, men det har reversert, og markedet har sendt både oljepris og overpris generelt sett ned. Ja. Og det er klart at vi har kommet i en situasjon nå hvor det er litt mer innlysende at markedet kommer til å tvinge de svakeste spillerne i kne. Ja. Så 2016 kan bety et år hvor kanskje bank- og finansieringsinstitusjoner vil tvinge de svakeste spillerne til å måtte selge eiendeler på billigsalg. Ja. Til nærmest stålverdier, som vi kan kalle det. Så, og i den prosessen så tror vi at sånn som Seadrill eventuelt kan benytte sjansen til å kjøpe, selvfølgelig hvis ikke de altså, måtte betale noe ekstra for det, altså over stålpris. Og da skal du huske på det at det blir mest sannsynlig volatilitet i en sånn periode, og så en må, uansett, selv om vi har tro på Seadrill og Statoil og oljeservice, de kvalitetsselskapene, så må vi uansett ha litt lengre horisont på de investeringene, for dette det kan ta litt tid. Det du skal huske på, det er mye olje i markedet, og OPEC, de ser jo nå at det skrinlegges så mange prosjekter, og det betyr at hvis vi ser en 5-6 år frem i tid, så vet jeg at tilbudet fra ikke-OPEC-land, det kommer til å strupes. Ja. Og da vil de få tilbake sin markedsposisjon igjen. Ja. Så, og da er det ikke sikkert at OPEC ønsker, de kanskje bare ønsker at denne situasjonen skal vedvare litt til, ja, for at vi er så nærme at ting kan skje. Så skal være fremdeles tydelig på å være involvert i kvalitetsselskapet, de som skulle komme gjennom, krisen. Mm. Skal jeg jo ta et eksempel med Seadrill, og ja, hvis Seadrill for eksempel skulle kjøpe, Seadrill har mye gjeld i dag, de bruker alle de tjener i dag på å betale ned gjeld. De tjener godt i dag. Fordi det var gode tall på siste regnskap, ja, og du ser jo de... Alt fokuset er på nedbetaling av gjeld. Helt riktig. Og utsette og stoppe nye rigger. Ja da, så det har de jo klart i stor grad. Både fått kanselert en rigg, og de har fått utsatt de fleste rigger med i alle fall minimum et år. Men du skal huske på det at hvis Seadrill for eksempel skulle benytte 2016 til å gjøre strategisk oppkjøp, så kan det godt tenkes at de henter penger i en sånn prosess. Så det skal nå være klar over at vi vet jo det at hovedaksjonær Jørn Fredriksen sitter med mye cash, og det selv om altså jeg bare prøver å belyse et mulig utfall av situasjonen i oljesektoren i 2016, at det blir mest sannsynlig mye aktivitet, og at sånn som OPEC er ikke sikker at det kan godt være at de er veldig komfortable med situasjonen, og at de nå i de neste årene heller kommer til å utstede en del obligasjoner, hente penger i markedet, det har de muligheten til. Mm. De har så mye oljereserve og sterk økonomi generelt, at de kan kjøre dette nok så langt. Men det var snakk om at deres statsbudsjetter nå går med massiv underskudd, og ja, det var vist jo flere OPEC-land som på
På papiret sliter, men... Ja, det helt riktig. Venezuela verst. Ja. De sliter mest. Og så har du selvfølgelig Iran, men også OPEC. OPEC har jo tross alt 80% av sine inntekter, de kommer fra oljen. Og det klart at når den halveres, så sier det seg sitt at det i sine statsbudsjettet blir meget magre. Ikke bare nå, men antageligvis de neste årene. Mm. Og de siste prognosene fra OPEC har jo gått på at de ønsker, eller de ser for seg en oljepris i 2020 på $80 fatet. Ja. Nå ligger vi på rundt 50, sant? Og, ja. Og det vil ikke overraske meg. Jeg tror jo vi kommer dit, for dette, alle de prosjektene som skrinlegges, ja, det vil gjøre noe på tilbudet av olje litt ja. Frem i tid. Men enn så lenge så er det nok en del ting som skal forløses. Det er stor gjeldsbelastning generelt i oljesektoren, og det kan det være en del aktører ønsker, og noen ønsker å sprekke den bobla som måtte være der ja. Hos en del svake spillere. Og ja. Da vil de kunne slappe de opp på veldig rapporterte priser. Ja. Ja, det er vel flere mindre selskaper i Norge i dag som er vel allerede litt på vippen der, hvor det er helt rett. Kapital ja. Trengs. Og... Så det blir utfordring for, det blir utfordring uansett hvor vi regner på det, for norsk økonomi de neste årene, og for oljesektoren i Norge. Ja. Men hvordan volatiliteten vil være der? Vi har bare sett oljeprisen nå, de siste månedene har jo svingt imellom lave 40, altså $43 fat, og så mye som opp i $53 eller $54 fat. Så det er stor volatilitet. Ikke nok med det, men det er jo mye som skal skje i valutamarkedet på grunn av det som skjer med rentemøte i USA. Og der har det vært veldig stor uenighet i hvilken vei det trekker, og jeg ser at det er omtrent nå nesten 50-50. Ja. Vi heller jo definitivt at renta vil bli satt opp. Men vil du anslå det som høyere enn 50% sannsynlig? Det vil jeg. Men ingen vet, men altså jeg vil tippe at Federal Reserve ikke vil ta hensyn til den markedsutroen og la seg påvirke det, men at den underliggende trenden og samtidig at minstelønningene hos de største arbeidsgiverne i USA, det har blitt satt opp det siste året. Snakk om Walmart, McDonald's, og det gir grunnlaget for en ny svak oppgang, sagt med seg oppgang i amerikansk økonomi. Eller, det har jo vært meget gode tall gjennom, kanskje nå på to år har vi hatt tikkene inn bedre og bedre. Og du må huske på det at Federal Reserve kunne ha hevet renta før markedsutroen her kom. Ja. Så jeg tror ikke det lar seg påvirke det. Jeg tror rentehevningsprosessen begynner allerede i kveld. Det vil jo tida vise, men vi vet ikke med sikkerhet, men vi tror det. For jeg mener at alt er tilrettelagt for det, og vi tror at det vil hjelpe faktisk global aksje. Ja, men flere og flere ser jo mot Kina og at vi kan gå mot en hard landing. De fleste mener at det ikke er sannsynlig, men vi... Du må huske på det at Kina har ekstreme reserver, altså de er største innehaver av amerikanske statsobligasjoner, altså de pengene de har tjent, de har jo de lånt tilbake til amerikanerne. Så vi tror i denne prosessen her, altså når renteoppgangen begynner i USA, så tror vi at kineserne i utgangspunktet har en mulighet for å stabilisere sin økonomi, det er å investere kraftig i infrastruktur. Og for å gjøre det, så tror vi de kommer til å selge amerikanske statsobligasjoner, som faktisk reduserer verdien av dollaren, som er positivt for amerikanerne, og også som er positivt for alle de fremvoksende økonomiene. Så vi tror at dette vil balansere seg ut når vi ser litt lenger frem i tid. Det er klart at kommende rentehevning i dag, så kan de umiddelbare utslagene bli veldig, veldig negative. Ja. Men det kan reverseres på kort tid. Så det blir spennende. I kveld blir det spennende. Ja, det er bare å gjøre seg klar. Hvis vi ser nå på våre 10 største investeringer, hvilke selskaper vil du trekke frem som kanskje har de beste fremtidsutsiktene på kort sikt her? Ja, hvis du ser sånn på altså, de som drar veldig nytte av oljeprisen, altså det er helt klart Norwegian. Ja. De vil tjene rått i år og i neste år. Altså hvis det er riktig, det er sånn som at OPEC ønsker situasjonen, og det tror vi de vil. Ja. Og RCL er jo også et selskap som har gått veldig mye, vil jo kunne gjøre, men det er klart at RCL har jo steget litt ekstra i siste år, og det er jo fordi at de ble tatt inn i indeks i S&P 500 i USA, og det er klart at så det er mange indeksfond som har tatt det inn av den grunn, men de også vil gjøre det godt. Ellers er det et selskap som vi har tro på, som ikke er mye, men vi er overeksponert mot det er Frontline. Så vi tror Frontline er et selskap som vil kunne profitere nærmest uansett hva som skjer med oljemarkedet. Hvis oljeprisen skulle gå opp, for eksempel, så tror vi at det er mange aktører som vil
prøve å selge ut mye av det de har på lager. Hvis oljeprisen skulle komme press oppover på den. Ok, så det en litt spennende case som er litt vinn-vinn. Ja, så Frontland ser vi som et vinn-vinn. Ja, rett og slett. Og derfor så har vi litt overvekt. Vi har 0,5% overvekt i forhold til indeks i Frontland. Ellers er det helt klart, sånn som Orkla også. Orkla er et selskap, altså når kronekursen har gått som den har gått veldig svagt, så har de vært veldig flinke på å ta den økte importkostnaden over til utsalgspris. Mm. Så de har kunnet heve prisen uten problemer i den perioden. Og det er alltid gunstig å være involvert i selskapet som har evne til å øke prisen uten at det blir noe stor hei. Det samme effekten har faktisk Norwegian også. Vi har sett at de har klart å øke priserne, og det har vært et lang tid med press på billettprisene. Så for det er klart at det er en del flyselskaper som er såpass anstrengt på grunn av disse lavprisselskapene, at det ikke er sikkert de vil ønske å konkurrere, i alle fall umiddelbart heftig på pris med det første. Og det vil Norwegian kunne dra litt nytte av kanskje et år til. Ja, men hvis vi ser hvilken følger dette her får for Norge da, på sikt, og hvis oljeprisen får bli på $50, og BNP-veksten er vel anslått til 0,2%, og det er jo... Jeg får si det rett ut. Det er sannsynligheten, hvis du ser på de økonomiene som det er naturlig for oss å se på, det er jo som den norske økonomien, svenske, danske, amerikanske økonomien, ja. Og så er sannsynligheten for resesjon størst i Norge. Ja. Åpenbart, og det sier seg selv, det er oljesituasjonen som styrer den. Det er klart at vi tror det kommer noen tiltak for oljesektoren, for regjeringen, det må de. Når vi er ferdig med valget, så det vil overraske om ikke det kommer skattelettelse for de som opererer på norsk sokkel. Og det, ja, det vil være naturlig. Det er noe som vi har ment vil komme til å skje, gitt denne situasjonen. Og det vil kunne liksom bedre situasjonen, i hvert fall dempe noe da. Ja. Ellers er det jo klart at i øye denne prosessen, det er positivt hvis vi ser det lenger frem i tid. At kommer oljeprisen opp på $80 fat igjen, så er jo det, altså i 2020, som OPEC sier, som vi jo tror, vi har ikke noe grunnlag for å si noe annet enn OPEC. Og det er jo klart at da vil Statoil kunne tjene nok så godt, for det at de, i denne prosessen så har de klart å kutte kostnadene betydelig, og fått ned priserne for leverandørene. Mm. Ja, du har jo tidligere også pekt på at sentralbanken ikke nødvendigvis skulle trenge å sette ned renten og heller fokusere på oljeservicene eller skatte. Ja, det har ikke blitt gjort. Vi mener at det hadde vært en bedre, bedre løsning. Ja. Og det er klart at det har ikke blitt gjort. Men du ser for deg et nytt kutt nå hos Norges Bank? Det prises i alle fall inn det, ja. Rett og slett. Hva er det snakk om? Men skal jeg huske på det der, når vi snakker om potensiell renteheving i USA, så skal jeg huske på det at hvis det er riktig at, som vi tror, at kineserne kommer til å selge mye amerikanske statsobligasjoner i kanskje de neste par årene, så vil det legge en press på dollarkursen. Og da vil jo det bygge opp om lavere inflasjon, og nå er inflasjonen faktisk over målet i Norge, men det er jo på grunn av kroner er så svak i forhold til men så, du ser den, alt hører sammen, det er en dynamikk, og det er vanskelig å orientere seg i dette klima, men derfor så tror jeg det er viktig å holde fokus på de enkle og de største faktorene, ja. Rett og slett. Absolutt. Ja, men da tror jeg vi har fått gått igjennom de viktigste sakene. Så det var alt for dagens sending, så takk til Roger Berntsen, og takk til deg som fulgte dagens sending. Send gjerne tilbakemeldinger og spørsmål til tvtips@netfonds.no. Ha en fortsatt fin dag!